Og så ga han de to bedragerne en hel del penger for at de straks skulle gå i gang med arbeidet sitt. De satte opp to vevstoler og lot som om de arbeidet, men de hadde ingenting i veven. Fort vekk forlangte de den fineste silke og det prektigste gull. «Ja, nå skulle jeg gjerne visst hvor langt jeg kommet med tøyet», tenkte keiseren. Men han ble litt underlig til mote når han tenkte på at den som var dum eller ikke dugde i embetet sitt, ikke kunne se tøyet. «Jeg sender den gamle, ærlige ministeren min bort til veverne», tenkte keiseren. «Han må vel være den rette til å se hvordan tøyet tar seg ut, for han er en klok mann, og ingen passer embedet sitt bedre enn han.»